Kommer. Ja, hei og velkommen. Vi Stikke Mørsrum, og det her Ekstremsportsveko 2019. Håper dette blir bra. Bye! Ekstremsportsveko 2019 var en stor milepæle for Stikke Mørsrum. Men før vi viser resultatene av uka, må vi gå helt tilbake til start. Den 20. juni kom Stikke opp til Ekstremsportveko I Voss. Etter å ha montert Easy Climb, veggen vår, som en digital klatreløsning vi jobber med, som vi kommer til å ta opp I flere andre videoer, så bare vent på det, så dro vi for å gjøre et lite stunt. En bropendel, som vi vil ha kalt. Det liksom bare det første hoppet. Som alltid så liksom fervefriende. Så, forskjellen fra I fjor og I år egentlig ganske mye. I år vi ansvarlig for klatreavdelingen. Simen klatreleder. Jeg videoansvarlig for klatreavdelingen. Kilde trygghetsansvarlig. Hei, pass på kalken! Sorry! Og Daniel ansvarlig for de frivillige. Vi har også med oss Easy Climb, vår digitale klatreløsning. I fjor var det mye lek og moro, men I år så var det mye jobb, som vi elsket, så klart. Jeg var oppe på folkehøyskolen og redigerte klatrevideoer og var ute I felten og filmet. Og resten av gutta jobbet hardt for å få de forskjellige delene av klatrearrangementene til å fungere bra. Som for eksempel speedklatringer.